Men seierslag, det helt sikkert. Og jeg skal ikke brekke mål. Det skal jeg ikke. Men jeg har lyst til å bare si litt grann om hva Paulus sier for noe i Romerbrevet. Dåpskapitlet i Romerbrevet kapittel 6. Så skal vi få en... Ja, men kjekke gutte. Ja. Takk og lov. Jeg har lyst til å si litt om det, og så skal vi få en anledning til å lese Guds ord for oss. Og det er en stor dag, jeg må si det. Og jeg har tenkt på at om det skulle være flere her som har tatt imot Jesus som sin frelser, så taler Paulus om dåp i Romerbrevet kapittel 6 om nødvendigheten av det. Og jeg har lyst til å bare lese i Romerbrevet kapittel 6 og vers 3 og 4. Vi har bare lese her i Jesu navn. Eller vet dere ikke at alle vi som ble døpt til Kristus Jesus ble døpt til hans død? Vi ble altså begravet med ham ved dåpen til døden, for at like som Kristus ble oppreist fra de døde ved Faderens herlighet, så skal også vi vandre i et nytt liv. Det taler i grunnen veldig greit. Og så kommer det så herlig på slutten. Noe av det som, det er jo det som er hele svaret. For at, så kommer det herlig. For at, det står, vi, så skal også vi vandre i et nytt liv. Ja. Så dåpen, det handler ikke om en avleggelse av at nå blir du plutselig så hellig og ren. Det handler ikke om det, men det handler om vår vandring med Jesus. Jeg lever ikke lenger selv, og derfor så skulle det ikke være så vanskelig heller å ta det til seg. Paulus underviser klart og tydelig, og det kommer jeg til å stå for helt til Herren henter meg hjem. Amen. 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 Ja. Du kunne ropt høyt på meg. For det er det vi forkynner, og det er det vi står for. Halleluja. Og det ønsker jeg også å vitne om her. Det ble så godt for meg. For fasiten svarer alt. Med en sånn konklusjon på slutten. Så skal vi vandre i et nytt liv. Og det er det handler om. Å vandre i et nytt liv. Amen. Herlig. Da skal disse unge, fine guttene får lov til å komme til. Jesus. Jeg skal lese salme 23. Herren er min hyrde, jeg mangler ingenting. Han lar meg ligge i grønne enger. Han fører meg til vann der jeg finner hvile, og gir meg ny kraft. Han leder meg på de rette stier for sitt navns skyld. Selv om jeg går i dødsskyggens dal, frykter jeg ikke for noe vondt. For du er med meg, din kjepp og din stav, de trøster meg. Du dekker bord for meg, like for øynene på mine fiender. Du salver mitt hode med olje, mitt beger flyter over. Bare godhet og miskunn skal følge meg alle mine dager, og jeg får bo i Herrens hus gjennom mange tider. Amen. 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 Herren er min hytte. Takk og lov. Jeg skal lese litt fra Salme 103. Min sjel, lov Herren, alt som i meg er. Lov hans hellige navn. Min sjel, lov Herren, og glem ikke alle hans velgjerninger. Han som tilgir alle dine misgjerninger, som leger alle dine sykdommer, som forløser ditt liv fra fordervelsen, som kroner deg med miskunn og inderlig barmhjertighet, som metter din sjel med det gode, så du blir ung igjen som ørnen. Takk og lov. Herren øver rettferdighet og lar alle undertrykte få sin rett. Han gjorde sine veier kjent for Moses, sine gjerninger for Israels barn. Barmhjertig og nådig er Herren, sent til vrede og rik på miskunn. Han anklager ikke for alltid, og holder ikke evig fast på vrede.
Han gjør ikke med oss etter våre synder, og gjengjelder oss ikke etter våre misgjerninger. Jesus. Amen. Ja, halleluja. Det er herlig med Guds ord. Ja, det er så godt med Guds ord. Ja, amen. Amen. Da går vi til selve handlingen. Han så stor ut. Takk, Herre. Ja. Jesus. Ja, det er flott. Det er god. Ja, amen. Takk for det. Ja. Takk, Jesus. Ja, kjære Gud. Tror du av hele ditt hjerte at Jesus er Guds sønn? På din egen bekjennelse og disse vitners nærvær, døper jeg deg til Kristus, Fader og Sønn og den hellige ånds navn. Begravet med Kristus, og oppreist, for å vandre et liv. Ja, takk Jesus. Herre, jeg takker deg. Ja, amen. Takker deg Jesus. Takk for at vi kan få lov til å komme til deg Jesus. Takk at du har sendt disse herlige guttene. Takk at du har bevart dem. Og du skal fortsette å bevare dem. Takk at du reiser dem opp og vandrer i et helt nytt liv. De kan vandre sammen med deg Jesus. Å, Herre, vi priser deg. Takk for den hellige ånd skal veilede dem her. Og du skal bane veien for deres liv, Jesus. Herre, vi ber nå om at de skal få kjenne den hellige ånds kraft over sitt liv. Halleluja. For du har sendt det du har lovt. I Jesu underbare navn så takker vi deg for Henrik, og vi takker deg for Joakim. Og du, Herre, du som begynte den gode gjerning, du har makten og kraften og autoriteten. Du skal fullføre den. I ditt underbare navn, i Jesu navn. Jesu navn. Amen. Amen. Spør deg, Joakim, at du tror av hele ditt hjerte at Jesus er Guds sønn. Amen. På din egen bekjennelse, disse vitners nærvær, døper jeg deg til Kristus, i Faders, Sønn og den hellige ånds navn. Gravet med Kristus. Amen. Og oppreist for å vandre et nytt liv. Amen. Thank you.